Rough winds do shake the darling buds of May. Oi! Hei! Så ikke deg. Satt bare og øvde litt på Shakespeare. Ups. Bruker ikke du å gjøre det? Hei, sa folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min planet. Du vet hvilken dag det er i dag. Endelig fredag! I dag skal jeg ta opp et par ting som jeg har skrevet ned i boka mi her. Skikkelig proff med notatbok og greier. For det første så vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god påske. Det er langfredag i dag. Hvordan har du tenkt til å feire langfredag og påskeaften? Let me know. Anyways, hva er det som er nytt på kanalen? For det første så vil det komme en ny La oss game retro edition om ikke så alt for lenge. Jeg skal ikke avsløre hvilket spill det blir, men det blir et veldig bra spill som jeg spilte veldig mye da jeg var yngre, og som kanskje er litt underrated. Ellers så driver jeg fremdeles og jobber med å få til t-skjorta. Derfor så er jeg litt nysgjerrig på hvilken pris synes dere er rettferdig. Jeg har jo ingen forventninger om at det er så veldig mange som har lyst til å kjøpe t-skjorta nå med det første, men jeg vet at det er i hvert fall... Det er noen få som har meldt sin interesse, da. Men jeg er litt avhengig av å vite hva dere synes er en rettferdig pris. Jeg vil jo selvfølgelig ikke robbe dere for penger, men jeg er nødt til å dekke utgiftene som det koster med å bestille inn disse t-skjortene. Og derfor så har jeg tenkt ut om prisen er for eksempel 120 kroner for en t-skjorte. Ville du ha kjøpt den da? Og så har jeg lyst til å si at jeg faktisk startet en blogg. Det har jeg vel for så vidt sagt tidligere, men på det tidspunktet så var det kun én post på den bloggen. Og den tok for seg hvilket utstyr og PC-specs og alt mulig sånne tekniske ting som jeg bruker. Men nå har jeg faktisk startet et samarbeid med spillmagasinet.no. Spillmagasinet er rett og slett et online spillmagasin, som navnet sier. Det som er så genialt med spillmagasinet, det er at de har... masse forskjellige gamere og bloggere som lager innlegg for dem, og som publiseres på siden deres. Derfor så er innholdet på spillmagasinet ofte veldig variert og veldig bra og interessant. Så jeg anbefaler absolutt å sjekke ut spillmagasinet.no. Og så kan dere selvfølgelig sjekke ut bloggen min også, siden jeg har blitt blogger. Gå inn på thepexian.blog.no for å lese innleggene mine der. Ellers så er det også en annen kul nyhet som jeg har lyst til å fortelle. Jeg skal være med i retro-teamen, det vil si jeg skal ikke være med fysisk, men ThePexian blir omtalt i retro-teamen i neste episode. Retro-teamen er en podcast som tar opp gode gamle tema som for eksempel 90-tallsfilmer eller 80-tallsgodteri, alt mulig retro da, som du sikkert husker fra barndommen eller tenåra, eller uansett hvor gammel du var på den tida. Så det er absolutt å anbefale å sjekke ut det. Jeg skal legge en link i beskrivelsen til retro-teamen sin sida, slik at dere kan gå inn og høre på podcastene deres. Det er veldig kult. I neste episode av Retro-teamen så vil det mest sannsynlig være en liten spalte om ThePexian også. Så det burde dere få med dere. Det skal jeg i hvert fall i. Som dere vet, så har jeg en konkurranse gående på kanalen nå, der du kan nominere en venn som kan vinne et helgepass til retrospillmessen. Den konkurransen er fremdeles oppe og går, så det er bare å delta på den. Jeg håper at så mange som mulig vil delta, og at det blir en verdig vinner. Etter at den konkurransen er ferdig, så kommer jeg til å kjøre en ny konkurranse her på kanalen. Det er Zelda, A Link Between Worlds, så følg med på kanalen for å få med deg det. Jeg vurderer egentlig å kjøre en liten Q&A på kanalen, for det har vært noen forespørsler om det. Da tenker jeg at hvis du har et spørsmål til meg, eller en utfordring, eller whatever, hvis det er noe du har lyst til å si, skriv en kommentar i kommentarfeltet under denne videoen her. Så skal jeg se om jeg kan koke sammen et eller annet interessant. Jo mer kreativ dine spørsmål er, jo kulere kommer den videoen til å bli. Så det er bare å bruke tankehjerne. Tankehjerne? Tankehjulet? Hjernehjulet? Vær kreativ. Så har jeg også mottatt en fantastisk kul Yoshi-tegning fra en av mine seere. Vi skal ta og legge den inn i videoen her. Hvis du har lyst til å
tegne en tegning til meg eller sende meg et eller annet, så det bare å gjøre det. Ta kontakt på facebook.com/thepexian, så ordner vi det. Håper dere får en strålende helg og en kjempefin påskefeiring sammen med familie og venner. Nå skal jeg fortsette å øve på Shakespeare. Så ses vi I neste video. Ha det bra! Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May.